Warning, the following show features stunts performed either by professionals or under the supervision of professionals. Accordingly, MTV and the producers must insist that no one attempt to recreate or reenact any stunt or activity performed on this show. Jeg satt her I 6 dager, ingen mat, det eneste. Eneste vannet har det der. Det doen her. Jeg tror de begynner å komme. Dredd. Hva hjelper jeg ikke? Liten bod. Jeg vet da faen hvor jeg egentlig, og strømmen har gått I hele bygget. Jeg tror jeg må lete etter han Hjalmar, vet da faen hvor han han. Vi må finne litt gjemmeste. If you don't come play with us, then... Hvor lenge har du vært her? 9? 9, for faen. Hva som skjer? Jeg vet ikke. Det folk ut her. Be back.